Rohi, hvordan har humøret været i den her uge ovenpå en god sejr mod Horsens? Nej, humøret har været helt fantastisk, selvfølgelig. Vi gjør en god kamp, scorer 5 fine mål og tager 3 utrolig vigtige poeng i jakten på top 6. Så humøret har været på top, uden tvivl. Når I sådan har analyseret kampen efterfølgende, hvad var det så, der fungerede så godt for jer den gang? Nej, spillet flyter utrolig godt. Du ser kemien i laget. Det defensive sitter egentlig også veldig godt. Hele dynamikken i laget. Så er det jo selvfølgelig lidt at tage tak i, som de scorer 2 mål på egentlig ud fra ingenting. Så det er selvfølgelig lidt ting at tage tak i, men det er mye godt i spillet som flyter, og kemien som sagt, og dynamikken sitter veldig, veldig godt. Så vi har blitt godt kjent med hverandre i holdet. Og hvad betyder det for dig som angriber, men også altså topscorer i Brøndby, og også at få stemplet ind med et mål i første kamp? Ja, selvfølgelig. Jeg vil altid bidra og score mål. Så er det også fint for mig, og at ikke alt på en måte er på mine skuldre, og så se at det er andre som kan producere, og andre som kan score mål. Vi har jo Wallis også, som tar mye ansvar offensivt, og det er bra at det ikke blir bare på en spiller, at vi har flere som kan score mål, og at flere som bidrar offensivt. Det er utrolig viktig for å bli et riktig godt hold. Hvem tror du egentlig har scoret flest mål, når sæsonen er slut, dig eller Wallis? Hvem som scorer til slut med flest mål? Ja. Nej, det er et godt spørgsmål. Nu har han jo blitt veldig offensiv. Wallis, han har lyst til å score mål. Han skyter heller enn å sentre til mig, så det kan godt bli ham. Han er jo mye mer på ball enn det jeg er, så det er litt han som bestemmer om hvem som skal bli toppscorer, om han velger å sentre eller skyte selv. Så nej, men det får vi se. Det er jo ikke det viktigste for oss nå, tror jeg, på både meg og Wallis. Det viktigste er at vi når målet vårt om topp 6. Det er det som står høyest på lista, så det er det vi skal klare å nå sammen, uavhengig av hvem som blir toppscorer. Og der var vel 3 poeng mot Horsens et must, altså i forhold til den her topp 6, eller hva? Ja, det er ikke noe å legge skjult på det i det hele tatt. Vi alle visste godt at 3 poeng var noe vi måtte ta hvis vi skulle være med og kjempe i toppen der. Så det er ikke noe tvil. Så er jobben langt unna gjort. Vi må fortsatt vinne flere kamper, ta flere 3 poengene. Og det starter nå mot Midtjylland. Selvfølgelig et godt hold, men vi vet at vi på vår beste, har vi muligheter til å slå hvem som helst. Du var jo anførbindet for Brøndby i søndags. Hvordan var det? Det er helt fantastisk, uten tvil. Nå er jeg jo viseanfører frem til mens jeg er klar, men det er en stor ære. Brøndby er en stor klubb med mye historie og mye kjærlighet, og jeg har ikke vært der i så lang tid å bli tatt imot på den måten jeg har blitt tatt imot av fans og spillere, og hele støtteapparatet har vært helt fantastisk, og krone det med å kunne bære anførerbindet i den kampen her, og i fraværet min så er det helt fantastisk. Det har virkelig gått for meg siden jeg kom til Brøndby, så det ser positivt ut for min del. Men det er jo også, er det ikke også en, hvad kan man sige, sådan en et klap på skulderen til dig, at du er kommet ind i Brøndby, har givet alt, og så få den anerkendelse at blive viseanfører efter et halvt år? Uten tvil. Jeg er jo en som liker å verne om de rundt meg og ta vare på og pushe litt ekstra og hjelpe folk. Så å se det at det blir anerkjent av både troppen og av støtteapparatet, det er en god følelse for meg at jeg har en god indikasjon på at jeg har gjort ting riktig, at jeg bare må fortsette å være meg selv. Fordi jeg kommer ikke til å forandre meg. Det er sånn her jeg har vært hele veien, og at de anerkjenner det og gi meg anførerbindet og som viseanfører, så betyr det utrolig mye for meg, så ja, jeg har det godt om dagen. Og så lidt FC Midtjylland snak. I skal derover, de har også fået en god start på sæsonen Midtjylland. Hvad for en kamp forventer du egentlig, det bliver derover? Ja, som du siger, Midtjylland, fantastisk godt hold. De er jo i Europa nu, har gjort det godt i Europa, så det er bare at se der og se hvor godt hold de er. Vant vel
4-0. 4-0, ja. Nå sist mot et godt hold også. Så ja, det blir en tøff kamp. Jeg tror det blir en stillingskrig hvor det to hold som virkelig ønsker å holde på ballen og kontrollere kampen. Så blir det hvem som klarer å gjøre det og utnytte svakhetene til det andre laget best mulig som vinner den kampen og som klarer å styre kampen rett og slett. Så skal vi også huske at vi på utebane, så vi må ta litt hensyn, men vi går for 3 poeng uten tvil, selv om det blir en tøff kamp. Hvor kan I ramme dem, tror du? Hvor kan I ramme Midtjylland? Med vår offensive kraft, uten tvil. Vi ikke et lag som kan legge oss for mye bakpå. Vi har for bra offensive spillere og får et godt hold til å gjøre det. Selvfølgelig, det skjer til tider, men vi har lyst til å angripe dem offensivt, som vi gjorde med Horsten. Vi har lyst til å skape sjanser, fordi styrken vår ligger virkelig i det offensive og oppbyggende spillet vårt. Så vi må utnytte det. Så får vi som sagt se hvordan det blir. Takk for det, Ogi. Hei! Hei!